Da det på tide å komme med en liten rapport om kjettinghjelperen. Vi har vel brukte kanskje 300 meter så langt kjetting, pluss litt sånn ekstra testing da. Så langt har det vært veldig bra. Jeg var her om dagen kjempeglad for at vi hadde det. Våres båt kom veldig nært en annen båt. Det ble mye vind. Og vi bestemte oss for å heve ankeret og komme oss bort fra situasjonen. Da gikk det så fort at båten ble nesten dratt fremover av vinsjen. Altså jeg dro så raskt frem for å komme oss fort. Og det var bra å ha den da, for da slapp jeg å kave og dra kjettingen løs fra under vinsjen her. Men det ble veldig hardt press på selve kjettinghjelperen her. Men det gikk forbausende bra. Så det var en lykke at vi hadde den klar da. Jeg har under denne testen prøvd å filme det her i slow motion. Du kan jo se litt på det. Du ser at det ganske mye krefter og bevegelse i materialet. Og denne hjelpen går jo frem og tilbake, og det går jo selvfølgelig, må jo være stor belastning på stanga og festet som røret i da. Men det henger som bare det. Jeg tenkte kanskje at det ble så hardt at den skulle løsne, men ikke snakke om. Så det blir litt slitasje på selve kobularet. Men det vil jeg tro ganske naturlig når det så mye belastning på det. Og det har ikke merket at selve effektiviteten eller bruken blir dårligere. Den hopper jo fortsatt ikke noe over. Så det jo veldig spennende på denne testmodellen å se. Jeg vet jo at det finnes også hjul som har litt annen kvalitet også, som kanskje enda sterkere enn den gule. Men det skal jeg nå teste etter hvert når jeg får sett hvordan det går med den jeg har her da. I hvert fall så synes jeg det har fungert meget bra så langt. Og vi får se fortsatt. Nå har vi brukt som sagt 300 meter kjetting. Vi ligger jo her utenfor Kanarieøyene, eller utenfor Amphi del Mar heter det her. Og vi skal fortsette å ankre en god del rundt omkring her. Det mange fine plasser i Søren her og Gran Canaria. Vi skal jo komme tilbake med en ny rapport når vi har brukt det her en stund da. Men det må bli litt senere, fordi at det blir jo... Hvis man skal få en ordentlig test på det, så må man jo ha brukt det så mye at man ser hvordan slitasjen utvikler seg, og om det henger, at den fortsatt ikke hopper over de her der kjettingløkken ligger da.